Og hei så folkens, i dag skal jeg faktisk lage en video om der jeg reagerer til Superquiz. Jeg var med på det i 2015 eller noe, så ja, jeg fikk lyst til å lage en reaksjonsvideo til det, for det er ganske cringe. Og ja, jeg har allerede laget en video om det før, så hvis du ikke har gjort det, så gå ned i beskrivelsen og se det. Yeah. Jeg tror vi bare hopper over til videoen nå. Der er jeg. Se på det gliset der. Og nå kommer han, Julian. 2015 meg. Uff. Se på det gliset der. Åh. Dette er fette cringe å se tilbake på. Minecraft, det var jeg som valgte det. Det var en sånn dame som satt på Skype før vi startet med det her, og så spurte hun sånn her: Julian, hva du har lyst til at vi skal ha på quizzen? Og jeg bare sånn: jeg liker å spille Minecraft. Så hun bare tok Minecraft med. Men nå skal jeg, det er liksom vi skal finne noe greier for å få stemt vekk et av de her temaene der. Så han sa at vi skulle finne en sjef. Der kommer jeg springende tilbake. Å, herregud. Slutt. Åh, jeg var så opptatt av å vise det her skjerfet. Selv om jeg var nummer to. Så det var liksom om å gjøre å være først. Da lurer jeg på, Henry, du var raskest. Hvilket tema vil du fjerne fra topp tre? Fugler, det der hun sier. Fugler er noe møkk. De er bare oppe i lufta og er irriterende. Vi stryker fugler og starter topp tre. Åh, her er pro. Første tema er noe jeg tror dere liker, nemlig Minecraft. Og første spørsmål er: hva heter karakteren du er i Minecraft? Det var rask. Julian! Steve! Steve, ja. Han heter Steve! Poeng til Julian. That was she said. Ja, det der var en dårlig joke. Det var en fette dårlig joke. Sorry. Obsidian. Dia. Eller diamant. Åh, dia. Jeg er også opptatt av å ha sånn forkortelse. Hva er det du trenger for å temme en ulv? Julian, Henry. Jeg var først der. Bare se. Nei, var det ikke Jonathan nå? Så dere det der. Jeg ropte, hvis dere hørte det der. Jeg skal sette tilbake her, så skal dere høre at jeg var først. Julian, Henry. Ja, som dere ser, så var jeg først, men han valgte å si Jonathan. Fordi at, jeg tror det var for at, jeg tror ikke det var han som bestemmer det der egentlig. For det er jo folk bak, han har jo på seg sånne øreplugg, ting-tang. Så ja, jeg var jo egentlig først da, så jeg synes jeg fortjener å komme videre, men ja. Jonathan. Man trenger bein. Man trenger bein, poeng til Jonathan. Sverre, ja, det er puls i 100 her. Vi skal videre til en by hvor det snart bor nesten 1 million mennesker, nemlig Oslo. Hva heter Norges mest kjente hoppbakke? Holmenkollen. Julian. Lillehammer, det var jo Oslo. Det var tema var Oslo, så sier jeg Lille. Ja, men den aller mest kjente heter Holmenkollbakken. Åh, jeg er så fette dårlig. Neste spørsmål, det går bra. Hva heter hovedgata i Oslo? Karl Johan. Julian. Karl Johan. Karl Johans gate, og Julian, vet du hva det betyr? Å nei. Gratulerer, du klarte det. Julian er videre i Superquiz. Han er videre. Det var litt cringe, ok. Ja. Gratulerer. Åh, se på meg, satsen her. Herregud, retard. Og nå kan alt skje. Hvem har laget statuen Sinnataggen? Sinnataggen? Åja, den statuen der. Jeg har sett den i Olsmann Junior. Riktig svar er Gustav Vigeland. Aldri hørt om personen. Nok om Oslo. Vi skulle egentlig hatt om fugler. Siden jeg er videre, så bare hopper vi over det her, fordi det er jo ikke vits å sitte og se på noen andre som driver og svare på spørsmål og sånn, så ja. Nå har vi blitt dobbelt så mange. Det er jo mamma og meg. Jonathan har fått med seg sin kompis Tinius. Henry har fått, Julian har fått med seg sin mamma, Tone. Dobbelt så mange, men blir det dobbelt så bra? Jeg håper dere liker å lese, fordi dagens oppgave er nemlig å skrive ned så mange bøker som mulig fra nå. Jeg skrev sikkert barnebarn, jeg skrev jo bare barnebøker. Skriv ned så mange bøker som mulig. Stopp å skrive! Stopp å skrive! Se hvor liten jeg var, herregud. Jonathan, hvordan gikk det med dere? Litt dårlig. Få høre da, kan du lese opp de svarene du har skrevet ned? Ramperadion. Kaptein Supertruse.
Kaffe med superkrise. Er det i bok? Aldri, det var fire fine bøker. Nå blir det spennende. Henrik, kan du lese ned de bøkene dere har skrevet ned? Harry Potter, Dr. Proctor, Proctor-Hulver. Atlas. Atlas. Ja. Litt av i bok. Ja, det var tre flotte bøker. Bra, Henrik. Nå blir det spennende. Julian, kan du lese opp dine bøker? Å, herregud, så visste jeg. Visste jeg ikke opp. Ja. Emil, Pippi, og Harry P, fordi jeg fikk ikke skrive. Jeg kunne bare ha sagt Harry Potter, jeg trengte ikke å... Åh, jeg er så fett og dum, herregud. Uskyldig av meg. Harry Potter? Ja. Det skal du få for. Ja. To alternativer, ett svar. To spillere, og en vinner. Jonathan og Julian, JJ, det er... JJ! Kvistduell. Herregud, jeg er ikke i Cyprus. Jonathan, hvordan har du tenkt å vinne det her? Jeg er ikke helt sikker her. Å nei, jeg husker det her. Jeg visste ikke hva jeg skulle si, og så sa jeg masse annet mannskit. Jeg husker ikke helt hva jeg sa, men jeg sa noe mannskit. Veldig bra plan, egentlig. Julian, hva med deg? Hvordan skal du dra det her i land? Nei, Så jeg var helt speechless. Prøv å gjette hvis jeg ikke vet. Jeg visste ikke hva jeg skulle si der. Bra plan. Hvem som vinner, det er faktisk litt trist. Det blir veldig spennende. Vi starter quizduellen nå. Jeg er tilbake, jeg måtte bare fikse noe på kameraet fordi at jeg sluttet å filme plutselig, så ja. Vi bare fortsetter. Er flodhester nærmest i slekt med A, hester, eller B, griser? Hva? Jeg tror jeg valgte... B, griser. Jeg tror jeg valgte hest på denne her, det er fett slekt egentlig. Jonathan og Julian tror at flodhesten er mest i slekt med hest, mens riktig svar er at den er mest i slekt med gris. 0-0. Bare for at det heter flodhest, men det ligner jo mest på en gris. Jeg er helt... New Delhi, eller heter den B, Mumbai? Jeg tror jeg sa Mumbai, men det er jo New Delhi. Jeg er helt skekk i hodet. Jonathan tror det er New Delhi, Julian tror det er Mumbai. Riktig svar er New Delhi. 1-0. Spørsmål 3. Hva er det vanligste etternavnet i Norge? Jeg tok Olsen. Jeg vet at jeg tok Olsen, fordi jeg tenkte på Olsenbanden, fordi jeg var jævlig stor fan av Olsenbanden og sånn da jeg var liten. Så jeg var helt sikker på at det var A, for jeg hadde hørt det før, liksom. Nei, beklager, Jonathan tror det er Hansen. Jeg har hørt Hansen før da, men... Julian tror det er Olsen. Riktig svar er B, Hansen. Poeng til Jonathan. Det var 5 år siden, altså. Hva kaller vi en hest med horn i panna? Er det A, en engjørning? Ja, engjørning. Eller er det B, det har vært jeg faktisk riktig. Helt sikker. A, engjørning. B, hornfjesing. Både Jonathan og Julian tror det er en engjørning. Det er helt riktig. Stillingen er ikke det. Det er puls i 100 der. Jeg lover deg. Jeg lover deg faktisk. Jeg lover dere. Hva er en snok? Er en snok A, en fisk? Eller er det en slange? B, en slange. A, en fisk. B, en slange. Jeg var på tur til å ta opp B. Jeg var på tur til å ta opp B. Så tok jeg A. Julian tror det er en slange. Riktig svar er at det er A, en slange. Poeng til Julian. Stillingen er 3-2 etter 5 spørsmål. Var det en slange? Jeg var helt sikker. Her er gutter og jenter, folk og fe. Vi har en ny superquiz vinner, og han heter Jonathan! Vent, hæ? Du skjønte ingenting her. Det betyr også dessverre at Julian... Du skjønte ingenting her. Jeg trodde A var fisk og B var en slange. Meld deg på nytt, ok? Ha det. Se på meg. Jeg ble borte. Ok, det var alt jeg hadde egentlig, fordi jeg ble jo sendt ut, så det er jo ikke mer av meg der, så det er ikke noe spennende. Men hvis dere vil gå og se den selv, linken er i description. Husk å trykke like, abonner, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra. Kjente bit helvete.